God kväll! Välkommen till Farger med Takras. Idag ska vi snacka om fargen grå. Det vill säga alla fargerna mellan svart och vitt. Men inte alla, det har vi inte tid till. Så vi tar 50 av dessa fargerna. 50 nyanser av grå. Så vi har tagit ut det spännande schemat här. Och det visar det alla de olika nyanserna. Här är det bara cirka 30 nyanser, så vi har mycket att snacka om ikväll. Så nu får jag in på öret här att det handlar inte om fargen grå. Nej, det handlar om en bok som handlar om fargen grå. Okej, men då klipper vi dit. Då har jag funnit fram boken 50 Shades of Grey. Så E.L. James, jag känner inte till den personen i fargemiljö, så det är säkert något helt nytt och unikt. Detta blir spännande. Ska vi se. Oj. Ja, det är alltså inte maling eller farg vi ska snacka om, men det är sällskapsspillet. 50 Shades of Grey. Partyspillet, med andra ord. Finn din inre gudinne. Det här är då utgitt av Vänner och Forlag, och det går från 3 plus spelare, alltså 3 plus spelare fler. Och 18-årsgränse. Oj, oj, oj. Många spelar har 18-årsgränse på grund av komponenter eller komplexitet, men detta här, det är en helt annan orsak. Bland annat så må du skriva under en hemlighetshållsavtal, eller HHA. Här ska du då läsa igenom en kontrakt som i boka, förstår jag. Och där må du inte säga något till någon om detta spelet utanför spelet. Så allt som sker i detta spelet, det må förbli i spelet. Också med Las Vegas, allt som sker i Las Vegas, det blir i Las Vegas, ikke sant? Bakgrunnen. Aldrig gjengi verken i skrift eller tale. Mm. Noe av det som diskuteres beskrives under spillets gang. Derfor har det vært vanskelig i Preikestol Gamers å skrive et referat om dette her, for det... Shhh, ikke sant? Alle har skrevet under på dette her, og... Det. Du går ikke å snakke om det, selv om det ikke er så mye å snakke om egentlig, men... Konfidensialitet, ja. Det er masse punkt her som du skriver under på. Så har du til og med Christian Grey sin signatur i bunnen der. Vet ikke om du ser det? Ja. Så det er greit, og du har en fin liten munke med det der, så du kan spille noen ganger. Og så er det kortene, og det er de. Det er der det er spennende, altså. Fordi 50 Shades of Grey, partyspillet, det er et partyspill. Du stiller spørsmål, du får svar, du får poeng. Det er så enkelt som det, men det er jo innholdet her som er viktig i dette spillet. I begynnelsen av spillet så har du jo kontakten, så alt som diskuteres i spillet, det skal jo bli i spillet, så du kan egentlig si hva som helst. Og det handler da om å finne din indre gudinne. Disse markørene her. Skal vi se. Dette er poeng. Så er det om jeg har mest mulig poeng. Og så spiller jeg ferdig. Hvis det er min tur da, så tar jeg et kort. Og de fleste kortene har samme oppbygning. Det står hvilken venn eller venninne er flink til, kan gjøre, tenker på, har gjort og sånne ting. Og så er det opp til meg å tenke ut en av disse vennene som passer det kortet her. Men så skal alle andre spillere gjette på hvem jeg tror er tilfellet på kortet her. Og den som gjetter mitt svar får poeng, og så får jeg poeng også i noen visse vilkår da. Så det er ikke et spill som du får vite sannheten om folk på. Det er et spill der du får vite om hva folk tror om folk på. Men likevel, det skaper veldig mye interessante situasjoner. Hæ? Tenkte du virkelig det om meg? Nei, nå får du gi det. Men veldig bra å gjette. For det er helt riktig! Woho! Ja, men hva skal du tro det om meg, liksom? Altså, jeg driver jo ikke med sånt som det. Jeg tenkte det var han personen der som gjorde det. Det trenger ikke å stemme engang. Bare velg meg. Det er naturlig. Her er reglene. Et ark. Brilliant. Spillet kan vare alltid fra en halvtime til flere timer av hvor mange spiller du er, og hvor sent på kvelden det er. Jo senere på kvelden det er, og jo mer innebors, jo gøyere er dette her. Men ja, dette er et spill for voksne da. Altså, ja, du skjønner hva jeg mener. Dette er ikke et spill du tar med til familien din.
absolutt ikke. Men det er ganske, ganske gøy, skal jeg si det. Og for å være sikker på at ingen jukser, så har du disse lappene der, hvor du skriver svaret ditt på. Svaret er selvfølgelig skjult, opp ned, helt til det skal svares, og da viser du det. Da kan du ikke plutselig stryke ut og så si noe annet. Det hender jo at folk misforstår spørsmålet, men hva kan man gjøre med det? Så det har du altså. Mange spørsmål omhandler selvfølgelig boka. Har du ikke lest boka, sånn som jeg, så kommer du ikke så langt med de svarene. Tenk på, hvilken venn er mest som Christian Grey? Hvem er Christian Grey? Han har i hvert fall ikke noe med disse her å gjøre. Og er vennen min lik han? Ja, jeg har jo noe. Men, dette er jo grunnspillet. Det finnes nemlig det røde rommet, som jeg har forstått er ganske spesielt. Men utvidelsen det røde rommet har mer pikante spørsmål. Og det er en terning der som bestemmer om du skal bruke kortet fra dette spillet, eller fra det røde rommet. Det røde rommet er litt mer direkte, og litt mer sånn 18-års kategorien. Men, absolutt en verdig utvidelse å ha. Det ble mye bedre med det røde rommet, faktisk. Så, ha det gøy med dette spillet her. Ta venner som du kjenner helst. Det her er ikke en icebreaker. Det er det ikke. Du må kjenne folk. Og du bør kjenne det litt godt i alle fall, og vite at dette er folk som tåler den type spørsmål og spill. Og som sagt tidligere, det er ingen hemmelighet som blir avsluttet her, det er bare folk tenker om andre folk. Så, ganske ufarlig med andre ord. Men allikevel ganske gøy å finne ut av hva folk tror om det, og om andre. Og de får avsluttet hva du tror om de. Ok, det var det for denne gang med brettspill med takras. Ikke altså, ikke maling eller farge med takras. Og du sjekker ut takras.net/brettspill, så finner du ut masse videoer om mange andre gode spill. Ikke så mange partyspill foreløpig, for jeg spiller stort sett brettspill med ordentlig taktiske valg og sånt nå. Men det finnes veldig mye bra der ute, og dette her er et av de som er bra. Ok, snakkes!